dag er det torsdag, og jeg har vært en liten runde i uteboden vår her. Jeg har vært en liten tur i uteboden og hentet Gunilla. Ja, da Gunilla, jeg hører hva du sier. Jeg har lugnet ned nå. Jeg har hentet påskeaska med. Men når jeg var i uteboden, så fant jeg også masse andre ting. Trotto! Jeg må bare få tak. Her er Super Nintendo. Jeg hadde jo masse sånne spill og kabler og ledninger og alt det her. Så jeg har Super Nintendo. Nintendo 64. Den. Nintendo. Hva står det på? Entertainment System. European version. Her er gammelt altså. Men det mangler noen ledninger og sånn, og den tror jeg ligger andre eske på boden. Her, og få mekka sammen det her. Har i alle fall et sånn Zero X-spill. Og så står det et spill inni den gamle Super Nintendoen. Grønn smak. Så det var ikke noe, jeg tror det kan ikke være noe sånn 3D i alle fall. Jeg tror jeg husker på at figuren gikk bare sånn sidelengs, eller et eller annet sånt, ja. Det er skikkelig gammelt, da. Men jeg håper jeg får dette. Men jeg har jo smart TV, og da blir det litt crash i forhold til det. Men jeg tror det går an å kjøpe en sånn switcher, et eller annet sånt, som går an å få den her til å fungere sammen med smart TV. Jeg må lage meg litt, for nå kjenner jeg at jeg er sulten. Åh, man er så godt at det er sånn. Åh. Hello, kids. Hei. Sitter du her, ja? Jeg tror jeg bor ute og koser deg. Åh, nei, herregud, så det er sol. Det er bare det at jeg må pusse vinduet her, men det skal vi gjøre senere. Men nå så blir det eggerøre, tomat, agurk, mayonnaise og en skive med glutenfri brød. Så skal jeg oppdatere meg på YouTube. Jeg synes det er så artig å følge med på, akkurat nå på NRK 2, så er det et program som heter for der ingen skulle tro at noen kunne bo. Det er enten et sånn gammel gård som noen har tatt over, eller altså yngre folk som har tatt over gamle gårdsbruk, for eksempel. Og sette dem i stand, så det er sånn, det har liksom bodd folk der fra før. Og det er, jeg synes det er så kult også å se på sånne program, fordi det er liksom, det har en historie ved seg da. Plutselig at jeg spiser lunsj, så da må jeg jo ha litt å se på. Dere som så bloggen som jeg la ut i går på torsdagen, dere så at jeg kjøpte sånn tomater. Oppi her, så er det bare sånn jord. Og da står det klipp langs den stripete linjen. Den er bare rett over her. Så er det jord oppi her. Ta ut frøposen. Ta noen sånn frøpose inni. Det er et sånn frø. Det må jo bli en sånn stilk. Bland deretter frø og jord forsiktig. Trykker dem ned litt, dem som jeg ser. Med dem. Etter 8-12 uker så er plantene høstklare vask før tilberedning i mat. Nå skal jeg vise mamma noe. Hva? Hva skal du vise meg? Øynene mine er jo helt sånn. Hva som er øverst i garderobeskapet? I følge datteren her da, så har jo Turbo også prøvd å gjort det med han komme bare første ledd. Jeg ble litt ivrig, det er ungdommen de tar over, vet du. Åh, hei, nå skal jeg få lov til å stå her, tenkte jeg sammen med den der. Nå kan vi holde et lite øye med den. Ja da, det ser bra. Men det var jo det at nå står den oppe her, det her i hjørnet her, så er det varmt.
da må jeg bare nødt til å følge meg litt om den tørker ut, men jeg tror ikke det. Jeg tror det går greit med å få litt sånn ledelys og sånn på seg, så går det selv. Vegetarburger, og så blir det en vanlig burger for dem som spiser kjøtt. Vegetarburger som jeg bruker da, nå har jeg prøvd, jeg måtte prøve å høre meg unna gluten og soja noen perioder, for jeg vet at soja har lest meg opp, jeg får på soja ikke trenger å være så veldig godt for det her lymfesystemet vårt. Dette liv laget vegetarburger, laget av potet, linser, maus, asparges, bønner. Protein, glutenfri, sojafri og vegansk. Nå har vi vært en liten tur på Stippi-lade. Og det var så masse folk, og det var så fullt overalt. Så blir det veldig sånn kvelende. Jeg tok meg bare en kaffe på det året da, siden jeg har tatt meg en kaffe, liksom. Så det hadde jeg lyst til i dag, og så ble det så kvelende når du har suttet på kafé, for da har du lov til å ta av munnbindet, men så må du ha det på igjen da, når du skal ut, og da blir det sånn kvelende når du får det her, så jeg gleder meg virkelig den dagen vi har lov til å gå uten, altså. Men nå er det fredagskveld, og så er det mat og kos. For å dra ut en liten tur nå, så nå er jeg på vei til Sittesyd. Da bussen her meteren går jo helt til Sittesyd fra Ramon. Og det er også greit å dra litt lengre unna sentrum og lade og sånne ting, når man først er ute. Så blant nå så har jeg jo lyst til å dra litt lengre unna. Nei, det var litt så, det blir litt vanskelig å filme ut i vinduet, liksom jeg skal gjøre et forsøk, i alle fall. Jeg tenker så kan jeg filme litt fra resept og sykesyn. Det har blitt søndag, og det er søndag ettermiddag, og jeg har, jeg var nødt til å tenne, for det var litt sånn kaldt, frys, så ikke bare der, man har også på TV-en, dobbeldose. Jeg vil bare innom og si tusen hjertelig takk til alle dere som følger kanalen min, super duper tommel opp for dere.
gjerne tommel opp på videoen her, og hvis dere liker det som jeg jobber med. Nå sitter jeg her og sitter lenge og redigert videoen som skal ut nå i kveld, på søndaget. Dere har laget meg litt mat, sånne ting. Må bare sjekke på sammen jeg er her, hører du det? Vi var en liten runde ut i, eller vi, jeg var en liten runde ut i går, som dere så. Kanskje litt dårlig lyd på enkelte partier av videoen, så det beklager jeg. Det er litt bråk når du sitter på bussen og sånt. Jeg hørte at det var veldig mye bråk i support med Down, verdens Downs syndrom dag. Så har jeg også hatt på meg. Nå skal jeg ta maten min som dripper og brennes på kjøkkenet her. Superdupert at du følger kanalen min. Det lover til alle å følge. Det er bare å trykke på den røde knappen når du gjør det her. En blaster tror jeg blir på siden her. Tror jeg. Så det, da følger du meg. Og ja, det vi gjør her i Trondheim. Så det enklere enn det får du ikke. Så da håper jeg dere får en kjempefin uke neste uke. Så snakkes vi ganske snart. Hei.